Hei og god dag. Sitter jeg her på en fotballbane, helt alene. Det er ikke noen i fotballbane, så det er bare kun jeg og mine tanker. Det er fint at hvis du får deg en tid når du er alene. Fordi da er det beste person som du kan prate med du kan prate med deg selv. Og det som er bra med den når du snakker med deg selv og du prater med deg selv, så da får du helt ærlige svar. Helt ærlige. Fordi ofte noen ganger hører vi som vi har ikke lyst til å høre. Eller vi må høre som vi ikke forventer å høre. Men når man snakker med seg selv, og man stiller spørsmål til seg selv, så man får helt ærlige svar. Så derfor tok jeg den mulighet. Jeg er ute nå, sitter her, og det var noen tanker som jeg tenkte, ok, kanskje jeg må, eller jeg bør dele de tankene som jeg har med dere. For eksempel, jeg er en pakistaner. Jeg flyttet hit i 2012. Så viktig for meg hva jeg tenker om dere. Hva dere tenker om meg, hvordan dere forstår meg, det er ikke så viktig for meg. Men for å fortelle dere at hva jeg tenker om en norsk. Når jeg treffer personer på vei, eller i butikken, eller når jeg kjører bil, hva tenker dere hvem jeg er? En pakistaner som kjører bil, en pakistaner som handler, en pakistaner som er ute på tur. Hva dere tenker om meg, det er ikke så viktig for meg da. Men hva jeg tenker om dere, det er viktig. Derfor er det når jeg treffer dere på veien eller i butikken, og jeg smiler og sier hei, så det betyr jeg tenker noen bra om dere. Og det er helt sant. Jeg alltid tenker bra om dere som bor her. Jeg finner verdier som dere har vokst opp med, som dere har fortsatt i dag. Jeg er født og oppvokst i Pakistan, og jeg bodde i Dubai, Malaysia også. Jeg har vært i Sverige, jeg traff folk fra Sverige, jeg har traff folk fra Danmark, fra England. Jeg har vært et stund der i England også, så jeg traff folk fra USA, fra Canada, fra Australia, fra Malaysia, fra Egypt, fra Syria, fra India, fra Sri Lanka. Så jeg har med meg en del erfaringer at hvordan hver enkelt person fra hver enkelt land oppfører seg. Men når jeg er her, og jeg smiler, og jeg treffer dere, og jeg hilser, så det betyr jeg har veldig bra tanker om deg. Jeg tenker dere er snille, dere er medmennesker. Dere er ærlige. Jeg har ikke noen store forventninger at jeg kommer til å bli behandlet på en veldig spesiell, en VIP-måte. Men jeg har selv valgt at jeg skal behandle dere på en VIP-måte, som en viktig personmåte. Og dere er viktige for meg. Da jeg fikk tillatelse å bo i Norge, så jeg lovte med meg at jeg skal hjelpe så mange norske som jeg kan, minst en gang. Og jeg har gjort det. Per i dag jeg har gjort det. Hvis en ting som jeg kan hjelpe med, jeg stiller opp først. Og jeg gjør meg glad. Jeg har ikke noen forventninger tilbake at hva jeg kommer til å få. Nei. Men det er sånn jeg er. Jeg liker. Jeg tenker at det er som mitt ansvar nå, at jeg fikk tillatelse å bo her. Så jeg er snart 40 år, så cirka 30 år jeg var ikke her i Norge. Men likevel, jeg fikk tillatelse å være en del av de samfunnet hvor jeg bor.
Jeg fikk lov til å være en av dere. Så jeg prøver å dekke de årene som jeg var ikke her, med å hjelpe så mye jeg kan, med å gi en bra inntrykk av meg. Jeg lærer mye av dere, fordi for eksempel, hvordan kan man hjelpe andre? Hvordan kan man ha empati for andre? Det som har skjedd i Gjerdrum, jeg har sett hvordan dere sto sammen for å hjelpe dem, at til myndighetene måtte si at nå har vi alt som vi trenger. Jeg ser de frivillige som er her, hvordan de hjelper, hvordan de steker seg hver dag når det er behov for hjelp. Så de er det verdier. Jeg ser hvor glad dere er med dyr, ikke bare med mennesker. Dere tar godt vare på dyrene deres. Om det er katter, eller om det er hund, eller det er okser, eller det er kuer, eller sauer, eller griser. Dere tar vare på dem så godt som en bør. Samme om miljø. Ja, det er litt vanskelig å forstå for meg. Mange miljøsaker. Men når jeg går gjennom den, og jeg lærer meg, så jeg forstår at hvorfor dere er bekymret om miljø. Jeg ser et lite land med litt over 5 millioner personer som står for å hjelpe andre. Så det er mye betydning for meg. Kommer det konflikter, så de jeg har sett, jeg vet ikke hvordan det skal være på andre steder i Norge, men hvor jeg har bodd siden jeg flyttet hit. Dere løser konflikter på en veldig fin måte. Så ikke hopper utenfor grenser, nei. Dere diskuterer, dere prøver å forstå andre sine synspunkter. Jeg vet det har vært mye dumt av noen folk. Det finnes forskjellige folk overalt. Noen som ser etter lyset, men noen som fortsatt bor i et mørkt sted. De er mørk inne. Men hvordan kan vi forandre dem da? For eksempel, som jeg tenker, at når vi føler oss kaldt, unntatt hvis vi er ikke syke, vi føler oss kaldt, så det betyr det vi mangler varmen. Så vi skrur på varmen, vi trenger mer varm. Når vi er sulten, så vi vet vi mangler mat, da vi henter mer mat, vi spiser. Når vi føler oss svak, så vi vet vi mangler energi, så vi spiser noe som gir oss energi. Men når det gjelder om hat, og vi treffer noen som er med hat, så da vi vet vi mangler kjærlighet. Når vi opplever hat, så det betyr vi mangler kjærlighet. Men i stedet for å skaffe mer kjærlighet, vi setter mer hat i denne situasjonen. Da blir det konflikter mer. Det er ikke vanskelig å ha litt empati. Ja, hvor jeg sitter helt snø foran meg akkurat nå. Men hvis du står foran meg, så du vil ikke kanskje se snø, men du vil se en vegg som er bak ryggen min, fordi du har den andre syns. Så når man har empati og man prøver for å forstå, så man lærer mye mer. Særlig i denne pandemien, vi alle hadde veldig ubehagelige følelser. Det er en tid som vi aldri har tenkt, hvor vi må holde oss hjemme, det er ikke noe sosial kontakt. Mange har mistet jobb. Folk er litt redd, litt skeptisk, litt usikker hvordan det kommer til å bli. Så det er litt vanskelig, men fortsatt, det finnes håp. Det finnes lys. Hvis vi kan se, hvis vi kan si. Jeg prøver som en pakistaner, når jeg er ute i butikken, når jeg kjører,
når jeg på tur. Så hver eneste person som treffer meg, skal få en bra inntrykk. Han kan få et smil av meg. Han kan tenke, oi, det var en hyggelig. Fordi jeg vet ikke at når er det dagen da vi er helt ferdig med vår tid på jorda. La meg si en sterk tema om Ari Behn. Tenk, i desember fjor, en dagen for ingen visste, ingen i nær familie heller, at hva han kommer til å gjøre i morgen. De stakkars folk som skjedde den katastrofe i Tromsø kommune, hvis jeg husker riktig, i Tromsø fylke. Den hyttebrann. De tenkte ikke at det skal være en siste helg. Vi alle har det vanskelig. Jeg tenker ikke at mine problemer er større enn dine. Fordi jeg tenker at deres problemer er større enn dine. Så når jeg treffer deg på veien, jeg kommer der med et smil. Med helt et blink i øynene. Med et håp at ja, kanskje mitt smil kan gjøre noe bedre for deg i ditt liv. Kanskje mitt hyggelige ord kan gi deg litt motivasjon og stå på litt. Det er det viktig for meg. Dere har mye verdi for meg i mine øyne. Jeg lærer mye av dere. Jeg er veldig imponert at barna i barnehage, hvordan de lærer å være takknemlig, å si takk, å si unnskyld, og de lærer å samarbeide. De lærer ikke om konkurranse, at hvem er beste, og hvem er svakeste. Samme på jobben. Jeg har opplevd, jeg har sett. Hvis det er konflikt mellom to personer, de løser den akkurat der. Ferdig. Ja, uenigheter finnes. Det er lov å være uenig. Men den telles mye, at hvordan du løser de problemene. Og jeg merker alt. Jeg prøver å lære meg alt god av dere. Og pluss, vi som er her, som måtte flytte på et eller annet grunn. Jeg forventer ikke dere kommer til å forstå helt at hvor vanskelig det var, eller hvor vanskelig det er. Men bare litt respekt, bare litt. Det var ikke lett, det er ikke lett. Når man må flytte fra sitt hjemmeland, og gi opp alt som man hadde en gang, og starter livet på null igjen, fra null, helt fra scratch, og prøver å bygge nye relasjoner, nye vennskap. Til i dag, det er ikke skam for meg å si at til i dag, jeg har ikke noen som jeg kan si han er min venn. En venn som jeg kan gå til og si, ok, hei, jeg har lyst å ha en kaffe, kan vi prate sammen, sitte sammen? Ja, jeg kjenner mange. Så, for å være her, det er et pris som jeg har betalt. Og det er ikke som jeg har valgt. Nei. Men noen ganger det skjer i livet, når skjebner kommer over hva du har bestemt, hva du har valgt. Det er skjebne. Selv om hvor flink du har vært, selv om hvor bra utdannelse du hadde, selv om hvor maktig du var på et sted, men det skjer at plutselig du ser deg, wow, back on the ground. Og der du gjør hva som er best for dine nære, for dine barn. Så da velger du, ok, kanskje jeg må søke hjelp og flytte. Og jeg er takknemlig. Jeg er takknemlig på veggen av alle
som fikk tillatelse her. Og vi prøver å være integrert. Vi prøver å integrere oss. Så jeg tror det er alt som jeg måtte si nå. Jeg håper dere har det bra. Jeg håper dere klarer hverdagen. Jeg håper det aldri skjer med dere at dere måtte flytte. Dere må flytte. Det som har skjedd i Gjerdrum, mange som måtte flytte, mange mistet liv. Det er ikke noen behagelig følelse. De visste ikke at det kommer til å skje sånn. Men det har skjedd. Skjebne spiller sin rolle. Noen ganger skjebne kommer i veien og treffer rett på ansiktet. Rett på ansiktet. De sov helt som vanlige. Men så plutselig våkna de som en hele område var borte. Huser var ødelagt. De måtte evakuere. Så det kan skje. Men jeg kommer til å gjøre fortsatt min innsats. Jeg fortsatt kommer til å treffe dere med et smil, med en hyggelige ord, med en bra tanker, fordi jeg virkelig tenker dere er snille. De som kan ikke forstå, ja, hvis vi kommuniserer ikke, vi kan ikke kjenne oss. Vi må kommunisere for å kjenne at hvem den andre personen er, hva han tenker, hva han opplever. Så kommunikasjon er veldig viktig. Hvis det er ikke kommunikasjon, så det er veldig lite mulighet til å kjenne noe. Ja, da er det takk fra meg. Fint vær og fine dere. Ta godt vare på deg.